Ara iai. Y mae da... Hei! Hva er det? Ikke ta på BH-en min. Det er ikke noe strikk. Hæ? Da skiter jeg strikken i ansiktet. Au! se hva jeg har i hånda. Hæ? Se her. Dra igjen. Og så... Au! Nei. Nå lukker jeg munnen på deg. Det går ikke. Jeg tar syre munnen på deg. Au! Du stakk meg med nå. Det er nålen oppi rumpa di. Au! Hva er det du driver med? Jeg tar det. Hva skal det med meg? Jeg har ikke feiling. Vil du ha melk? Æsj! Oi! Da slenger jeg den her på deg. Au! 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 Din lille... Vil du ha melk? Jeg er jente. Kan parle melk på den her. Og da tømmer jeg melk ned i buksa di. Æsj, jeg er bløt. Hva er det? Hæ? Jeg hadde ikke gjort noen ting, ja. Jeg bare, Hva er det? Du skal skamme deg. Men hvorfor det? Du skremte jo. Hæ? Åh, det er hjelp! Det er et eller annet her. Men, vent litt på meg, da. Hæ? Ja. Du har huet på skjev. Hæ? Åh, unnskyld meg, da. Hva er det du driver med? Jeg drar til deg. Ja. Du driver med, jeg peller deg i munnen. Det er fiskerester fra i fjor. Æsj! Så tar jeg hvitløksdressing i håret ditt. Æsj, jeg har haten på hodet, ja. Da tegner jeg på haten din. Hei, din lille! Da tar jeg lommeboka di. Hei! Kom her, din landeveisrøver! Amen. Er det du driver med egentlig? Hei. Er det jeg også? Jeg vil leke, jeg for faen. Æsj, ikke ta meg. Da peller jeg i rumpa. Oi! Da sparker jeg tissen. Oh! Au! Jeg kile. Nei. Da bakker dritten ut av. Au! Så tar jeg buksene dine. Hva skal du med dem da? Det er ikke din størrelse. Jeg har tighte bukser, ja. Hva er det? Jeg hopper og mister buksene mine, ja. Hva skal jeg dra den ned for deg? Æsj, det er verst der, jo. Jeg blir naken og tuller inn på rim, ja. Nei, vet du hva? Kom deg ut. Ja, men... Unger, altså. Hei. Vet du hva jeg gjør? Nei. Palle med cola på veggen? Nei. Ja, men da tar jeg cola ned og sier på deg. Hva er det for en pose? Hva er det? Handler du på Rema? Ja. Det kan du gå i meg. Jeg hater Rema. Hei. Jeg lurer på, har du sånn der Ajax-porti? Ja, det er borte. Ops! Hva er det du driver med? Jeg mistet ut på gulvet. Da kaster jeg bøtta i huet. Au! Idiot. Da tar jeg bruskorken i munnen på deg. Hæ? Jobbeisende. Hei, har du trusinnlegg? Det er borte. Ja. Jeg åpner det. Nei, det skal du ikke. Ja, men jeg trenger den til trusene. Oi. Idiot. Au, ikke lugg meg da. Gamle kjæring. Au. Mannfolk. Ja, jeg er litt opptatt i dag. Ja. Det er jeg. Hei, skal jeg gjøre opp igjen? Jeg er kul, jeg. Ja, hva så? Hæ? Jeg går og roter, jeg. Roter med hva da? Nå skjønte jeg ingenting nå. Ja. Atsjo! Jeg tar pollen på deg. Nei, det skal du ikke, da skal jeg vaske deg. Ja, det er deilig, det. Hæ? Jeg jobber der, ja. Børtemann! Hva er det du driver med? Jeg parler med muffins på deg. Vil du ha pepperkaker? Nei, pepperkaker vil jeg ikke ha. Det er ikke jul. Det er ikke jul før til neste jul. Hæ? Jul før til neste jul?
Å, nå er det jul igjen, og jul igjen, og jula var helt til påske. Nå er det jul igjen, nå er det jul igjen, og da tar jeg snørra di. Æsj, jeg fikk snørr på beina. Tar jeg opp øyet på deg. Æsj, jeg fikk snørr òg. Da herper jeg PC-en din. Nei, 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 nei! Jeg skal spille Josefine og gjengen. Nei, det skal du ikke. Oi, en nys på baren her inne på Rimi. Æsjo! Nei, du skal ut derfra. Du skal i karantene. Nei, jeg vil ikke. Jo, Rimi er stengt. Hva er det du driver med? Pælmer alltid vått på gulvet. Nei, vet du hva? Hei, har du sett ungen min? Nei. Det er pizzadeig på fjeset på deg. Det er italiensk pizza. Æsj, jeg hater pizza. Du skal spise fisk, du. Hva er det du driver med? Har du sånn gravlaks? Se. Der, ja. Vær så god. Tusen takk. Ja. Det var gravlaks, ja. Hva er det du driver og ler av? Det henger en lapp på ryggen din. Hæ? Ser ut som du er en mammadalt. Æh, ikke slå meg. Mamma. Hei, la henne være, din lille gnom. Kaster vi deg ut? Au! Og her er vet du hva jeg gjør? Nei. Ta toalettpapir i do. Ja, men det er greit. Så springer jeg naken ut i havet. Nei, det får du ikke lov til. Der går grensa også. Hei. Her er jeg. Ei. Nei, æsj! Jeg sitter og bæsjer på doen, jeg. Du kan ikke si det til meg. Jeg bæsjer oppi doen og tar bæsjen i håret. Du har ikke noe hår. Dumme, dumme deg. Da tar jeg dobørsten inn i ansiktet. Den er ny. Å, jeg trenger en ny dassrull, jeg. Ja. Nå går jeg på Europris og roter nå. Hei, du! Hva er det du driver med på Europris? Jeg roter. Det får du ikke lov til. Nei, nå er det på Europris nå. Nei, du skal ikke være der. Ja, men jeg skal handle. Nei. Hei. Jeg kaster mattene på gulvet, jeg. Men ja, mattene kan jo ligge på gulvet. Jeg legger sandkaker oppå der. Nei, vet du hva? Hei. Har du noe verktøy? Der borte. Å ja. Rote. Hva er det du driver med? Jeg roter. Så jeg triller bare slingen inn og sitter. Skal jeg trille bare ta kjeksen oppi munnen på deg? Det er gått ut på datoen. Europris er noen rare greier. Jeg må på Europris. Jeg må hente litt støvtørkegreier, jeg. Hæ? Da tar jeg støvtørkeren oppi ansiktet. Det er støv her inne. Hva er det for noe? Du skal ta sånn der ryggprøve. Ryggprøve? Ja, sånn der et eller annet. Ja. Hei, du stakkar, det er ikke lov. Jeg er gelé, jeg. Ja, du skal ta vaksine. Det går ikke. Hæ? Du kan ikke sette vaksine. Jeg er gelé. Og da dasker jeg. Æbbe! Da tar jeg med deg til helsestua. for meg, altså. Hei! Nå er det nå. Au! Au da! Au! Au! Hva er det du driver med? Jeg snubla! Det er glatt på gulvet. Jeg ble akkurat vaska her. Det er din skyld. Jeg slo tommelen min. Jeg skal ta plasteret ned. Åh, det var deilig. Hæ? Jeg har vondt i magen, jeg. Du spiser altfor mye mat, du. Jeg tror du får ta og legge deg litt nedpå litt, jeg. Jeg spiller bare Baconsmith. Det kan ikke jeg gjøre noe med. Hei, jeg har et problem, jeg. Hva er det? Nei! Du skal inn på sykehuset, jeg. Ok. Det var litt av en nys, ja. Hei, vil du ha is? Nei, det er sykehuset. Å ja.
Og kaster is på det. Æsj! Jeg går og roter i medisinskapet også. Nei. Nå skal jeg ta hostesaft inn i munnen på det. Det var kraftig greier. Jeg tar vaffel med meg på sykehuset. Nei, det skal du ikke. Jeg skal på sykebesøk, ja. Åja. Han ligger på rom 333. Alla? Ja, her er kaken din. Åh, deilig. Jeg går ut av senga. Nei, det skal du ikke. Du må ligge der. Åh. Sånn. Nå må du ligge stille, da. Du er på sykehuset. Åja. Åh. Æsj, hva er det du drev med? Åh. Da kaster jeg ut fra andre etasje. Åh! Au! Nei, jeg løper, ja. Ja, du skal ikke være her. Ja, men er vi på sykehuset? Nei, du kan ikke det. Hei, jeg er kul. Jeg liker bare i bruset. Nei, det er ikke bra. Da skal du til legen. Nei, jeg vil ikke lege. Hæ? Hei. Hva er det du driver med? Jeg tar gullerøtt opp i rumpa. Æsj! Jeg gjør det, ja. Jeg driver å leke. Kom, borsk ut! Jeg sparker til deg. Æbbe! Du er det, fjerten. Au! Hva sa du for noe? Du har sånn fjert bak på deg. Hva da? Au! Ja, ja, ja. Du skal spise mer enn mat. Nei. Jeg er feit, jeg. Da tegner jeg på disken din. Nei, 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 din lille jentefjomp. Jentefjomp, da sparker jeg på veien. Au! Det er bergstrømskjøttet på hatten din. Au! Åh, jeg har hattekjøtt, ja. Hæ? Ja, verden da. Hva er det du driver med? Nei, hjelp meg. Han tar meg. Hva er det du driver med? Jeg tar så tåteflasken i min på deg. Lille baby. Jeg er ikke din baby, din lille. Au. Åh, det var deg da fiser, gutt. Da sutter jeg på jakka di. Da tar jeg tennene dine nå. Oi! Da slenger jeg ned i vaskemaskinen på femhus. Nå skal jeg slenge ned i vaskemaskinen på full sentrifuge. Nå er det igjen. Tusen takk. Da slenger jeg deg inn i vaskemaskinen nå. Nei! Oi. Nei. Ja, nå er du ren. Æsj, buksene mine nå. Da snikker jeg med buksene dine. Oi, kom hit med buksene mine. Jeg knuser blomsterpottene på verandaen, jeg. Du kommer her. Oi, det var et uvel. Det var ikke et uvel. Hæ? Åja, her er jeg. Ja. Hallo? Hva er det du driver med? Jeg tar det her. Nei, slutt med det. Au! Da smelter jeg. Jeg blir sterkere når jeg sparker i rumpa. Au! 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 Ok, nå skal jeg sparke fotball. Se opp. Ups! Du, rødt kort på deg. Du spente ben på meg. Dytte deg inn i tribunen. Oi. Jeg har tatt med alkohol i på her, ja. Nei, jeg blir naken ut på banen. Nei, det er litt... Å, er det dame? Da tar jeg blåst i fløyten i ansiktet på her. Ja. Og så spenner jeg ben på. Au! Asje, jeg fikk kunstgris opp i øya. Da tar jeg svette sokker inn i min på. Blæ! Jeg jukser i fotball, jeg. Skal jeg fotball, sparke ballen i ansiktet? Au! Skal jeg velge slenge fotballen etter i hodet på deg? Jeg jukser, jeg. Rødt kort på deg. Hva? Rødt kort? Din dumme dommer. Jeg er dommeren. Det driter jeg. Hei, da kommer han. Da slenger jeg deg inn i... Inn i brusautomaten. Du driver med... Jeg er jo hervekk på tribunene. Kaster pølser ut på gulvet. Vil du ha pølse? Det var godt, ja. Da tar jeg pølsefotball. Hæ? Pølsefotball? Hei! Hva er det du driver med, din svindler? Jeg har ikke sagt noe. Au! Au!
Om verden. Bokse, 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 bokse deg! Ja, det er meg, det. Ei, jeg er turtle, jeg. Drepte jeg. Hæ, det bomma, det bomma. Jeg bryr meg ikke. Jeg bryr meg ikke. Jeg bryr meg ikke, din tuttledumann. Da smellet jeg i ansiktet. Au! Så stikker jeg med bleia di. Au, bleie på meg! Skal jeg, da tramper jeg på tærne. Au! Skal jeg ta målerullen og måle på ryggen? Nå er du helt klovnete. Børte, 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 la, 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 la. Jeg er dum, jeg. Og nå går jeg. Nå er det 17. mai. Det er ikke 17. mai nå, og du har hjelmen feil vei. Å ja. Her kommer guttemusikken full av gutter, så la, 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 la. Da riper jeg dressen din. Ei! Så tar jeg bæsj på den. Æsj! Da tar jeg på deg pendress. Nå må du gå med det. Jeg stikker deg naken. Nei, det skal du ikke. Killer nå, altså. Jeg kommer rolig, brum. Litt mer i skogen. La, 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 bom. Og kaster jeg deg. Ah, jeg lurte av meg. Ai, hai. Hva er det du driver med? Dytte inn i 17. mai-toget? Au! Jeg fikk tubaen i ansiktet. Hæ? Oi! Din kløne, du tok tubaen min. Skal jeg da blåse inn i øret for deg? Tuba, la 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 la. Au, det gjør vondt. Jeg bryr meg ikke. Da sparker jeg og sitter. Au! Sparker jeg i rumpa og i tissen. Å! Nei, vet dere hva? Nei, det der var... Nå, unnskyld meg, altså. For meg, at det går an. Nei, jeg er kul, jeg. Jeg er batteri. Jeg bryr meg ikke. Zzz. Jeg bryr meg ikke. Da tar jeg sukkertøy inn i øret på deg. Hvorfor det? Ikke peiling. Vet du hva jeg gjør? Nei. Jeg går og roter her inne, jeg. Roter du? Ja. Jeg åpner batteriene og eter dem. Oi, tror du? Å-å. Du skal jammen meg. Da tar jeg med deg. Du skal sitte der inne på kontoret og jobbe, du. Ja. Ja, du, din... Hva du driver med? Palmer eller hylla? Jeg setter det inne. Ja, jeg knuser det også. Nei, vet du hva? Jeg kan ikke knuse buksene. Hei, jeg promper deg inne. Gå ut med. For meg. Hei, har du hundemat? Ja, der borte. Å, ja. Hei, hva tror du du driver med? Jeg skulle kjøpe det. Du spiste det. Nei, du har spist det. Jeg stikker det. Møkka hun. Da biter jeg på rumpa. Au! Jeg er frekk. Jeg slikker og sitter. Æsj da! Jeg slikker folk. Skal jeg slikke deg også? Nei, gå vekk med det.